Nora, da er vi ferdig med torsdagsøkt. Det er en økt som ble litt annerledes enn du kanskje tenkte på forhånd. Kom på feltet her for Nordli-testen til å starte med. Hvordan opplevde du testen? Nei, jeg har aldri gjort den før, så det var jo spennende, men jeg var tung. Det var tyngre enn jeg trodde. Hvordan var det med resultatet ditt? Nei, det var helt greit. Jeg kunne sikkert ha tatt det litt mer, så det... jeg må trene enda mer til neste gang. Nå har du i hvert fall litt å gå på. Ja, det har jeg. Ellers så kjører vi 4 mot 4 i dag også. Kjørte jo en... Er det 3 mot 3 blir det vel? Ja. Og så kjørte vi 3 mot 3 og 1 mot 1 i går. Hvordan opplevde du spilløktene både i går og i dag? Nei, jeg tenkte det var bra, og så trykket jeg litt mer nå og er mer på. Ja, for det var et steg opp fra... I går så startet vi med treningskvalitet, ikke helt der vi ønsker, men kom seg ut av økta. I dag så får vi en litt mer gjennomgang der. Ja, det var mye bedre i dag, ja. Det var det. Men nå, siste innkjøringsuka, hvordan har de 6 første ukene vært? Nei, det har vært artig. Det har vært mye forskjellig trening og nei, varierende, så jeg tenkte det var bra, jeg altså. Ja, for forrige uke så hadde vi litt økt treningsmengde. I denne uka så tar vi litt ned på treningsmengden igjen for å skape litt overskudd. Hvordan merker du selv det kan hjelpe på? Jo, jeg merker at det, man har mer fytt i bena nå, så det går sikkert godt med til neste uke, ja. Det gjør det. Ja, for neste uke så går vi inn i originale skoleuker igjen, eller for første gang, for så vidt. 8 siste ukene før jul. Tenker du om fremtiden her? Nei, jeg tror det blir det, ja. Det blir det. Ellers så... Ja, du har jo hatt litt besøk her nede også. Hvordan føler du at det har påvirket inn treningsukene? Nei, det har kanskje ikke påvirket så mye, men det har vært artig da. Fått vise dem litt rundt i byen og vise dem litt på treningene og hvordan vi har det her. Så har du fått besøkt søsteren et par ganger også i Barcelona. Hvordan har hun deg? Jo, hun har det veldig bra. Det var litt mer problemer med å komme hjem i den gangen her, da, på grunn av demonstrasjonen og sånn, men nei, jeg tror hun koser seg der, altså. Det tror jeg. Og hvordan oppleves Barcelona sånn, med unntak av hvordan? Jo, det er bra, ja. Men hvordan merker du på kroppen sånn, vi har jo en del flyreiser og til bortekamper og sånn, hvordan merkes det? Med de tidlige morgenene, vi må reise med en times fly og så et par timer i buss. Hvordan merkes det innenfor en kamp? Altså, man er veldig trøtt når man står opp på natta der, ja. Men det går egentlig fint, for at du får liksom slappe av på bussreisen til flyplassen og på flyet. Og så det skal gå fint, ja. Så hjelper det kanskje at vi er tidlig oppe ellers til vanlig også? Ja, det hjelper mye, tror jeg.